So guys, welcome back to another Tibor's vlog. It's another beautiful evening here in Norway. And today it's been a lot of work with setting up the Spotify accounts for the artists, all the rights and royalties you have to collect. And also I have put, I think, the artists now up, signed them up for like 25 different platforms. So we can really spread out all of their music. So that has not been an easy task to complete. It's a lot of things that I have not done before, so I had to research and find the facts and then execute. So today I really actually didn't had the time or managed to pick up the camera and capture the day. It wasn't even something that much interesting to film. Because it just was I only have sitting on the PC and working today. No filming, nothing else than admin work. So it's nothing fun to pick up the camera to do. But right now, I have put together some of my old clips and ads and commercials for myself and for my own company, and some of the work I have done for many years ago for some of my first clients as a social media agency here in Norway, Bergen. So you're going to see a lot of fun clips, small clips of just different things I have tested, and so you can see that I've been in the game for a long time, have tested my fair share of things, and so just can get to know me a little bit better and see how I have progressed, and you can see that I'm much younger in some of the videos, and yeah, you can see that I have been here for a long time and have learned my things, and it's a funny video. I hope you enjoy it, and just jump into it, and yeah, see you in the end of the video. Jeg har jo targetet at du skal se denne videoen her, så ikke stikk ennå. Du, jeg heter Patrik Fredriksen, jeg en markedsføringsekspert, og jeg har hostet opp de tre beste strategiene jeg har funnet ut av I 2019, så jeg har lyst til å dele med deg helt gratis. Gi meg 15 sekunder til I livet ditt, skal jeg vise deg hvordan. Det tre strategier som jeg har skrevet blogginnlegg som jeg backet opp med videoer. Det ligger på en av linkene du kan finne på siden her. Gå inn, les det, ta det til deg og test det ut. Det helt gratis informasjon som faktisk funker. Jeg ute etter å hjelpe deg som ser denne videoen her til å tjene mer penger på sosiale medier. Slutt å sløse penger, slutt å ta penger. Jeg har blueprinten, jeg gir deg til det gratis. Uansett om du bare har 1% tro på at dette sant, så det ingen grunn for å ikke trykke på linken, for det helt gratis. Takk for at du så videoen. God dag, og tusen takk for at du klikket deg inn på dette innlegget. Det sitter vi selvfølgelig utrolig stor pris på. Det vi skal snakke litt om dette innlegget her, hvordan du kan ha en mentalitet som kommer til å gange din bedrift. Det jeg mener med det, at vi lever I en verden, som sagt, hvor de fleste har skjønt at internett plassen å være. At internett har vunnet over absolutt alle plattformer, på, som du kan markedsføre på, som for eksempel radio, avis, på brandstadion, på en stadion. I det hele tatt så det internett som den beste plattformen å markedsføre hvilken som helst bedrift eller tjeneste på. Hvordan kan du da være den som gjør det best på internett og få de beste resultatene? Og det selvfølgelig mange aspekter og elementer som spiller inn for å få dette til, men jeg mener en av de viktigste tingene å ha riktig mentalitet overfor markedsføringen. Og I hele tatt generelt bedriften din. Og det jeg mener med det at du alltid må ha en 10x-mentalitet. Du må alltid 10x'e alt du tenker. Hvis du I en måned tenker at du skal ha en økning på 1% I omsetning kontra forrige måned, så mener jeg at du må ha en 10x-mentalitet på at du I alle fall skal ha 10% økning fra forrige måned. At du I alle fall må 10x'e all den arbeidet du trodde det skulle til for å klare å nå dette målet. Og du må 10x'e innsatsen, innholdet, mengden I forhold til hva du trodde skulle være for å klare å nå målet. Hei, du, jeg kjempeforglemmelig.
Nei, men hva er det som skjer her da, gutter? Nei, vi holder på å lage innhold for våre kunder med tanke på julekalenderen nå. Og når det er jul, da elsker jo folk pakker, gaver, konkurranser, giveaways og alt som følger med dette. Så det vi har gjort, gjort oss eksperter på er å hente inn nye kunder og leads på sosiale medier. Vi har et stort fokus på å produsere kvalitet i form av video- og bilderedigering og strategiske tekster. Så er det sånn at når du blar på sosiale medier, Facebook, Instagram, YouTube, så er det sinnssykt lett for å bli distrahert. På grunn av, altså, du ser masse gode innlegg og masse dårlige. Så derfor er det viktig å skille seg ut med en PANG i starten. Av video. Så det har altså sånn at vi satt jo her og laget mange konkurranser for våre partner. Og tenkte, hvorfor ikke gi vekk en konkurranse vi gjør? Så vi har vært rett og slett nå to pakker til en verdi av 20 000 kroner. Der vi tar for oss plattformene som er Facebook og Instagram-annonsering, søkemotoroptimalisering, nettside. Vi bygger en salgstunnel for dere. Og så, hvis du syns dette her virket interessant for deg, så ta det og kommenter i kommentarfeltet. Thumbs up, dette har lyst til å vite mer om. Så kommer vi tilbake inn til deg innen 4 timer med en helt uforpliktende SWOT-analyse av din nåværende markedsposisjon. Peace out. Thank you so much for looking all through the clips. Leave a comment if you think some of them were good, or if you have any thoughts at all about them, just leave a comment down below, like the video, share the video, and subscribe. And if you are here until the end, I fuck with you. And as always, guys, find your hustle, make your money, and do whatever the fuck you want to do in life, homie. Bye-bye.